Hei sånn, PK her. Vet du hva, det på tide å oppsummere året som har gått, og det har vært et fantastisk år, og det har vært mye moro på YouTube-kanalen min, og her Rewind 2017. Vi faktisk i gang. Velkommen til Naturfag Rocker med PK. Stopp. Wow, skills. Han satt seg fast på der. Jeg må ikke være der. Hei sånn. Her jeg igjen. Så du den, du? Takk skal du ha at du hjelper meg med denne vannmelon-multiguru. Fem, fire, tre, og husk opp i bøtta. To, en, kjør! Opp igjen! Hvis du tar de sånne YouTube-sekunder, hvor lang tid bruker du da? Ja, YouTube-sekunder, men da jeg der på et blunk. Du har det, ja? Det passer jo perfekt. Følg deg knappen, for så vidt. Ja. Der kom Håvard. Håvard, her har du is. Seriøst? Det softis. Hjemmelagd softis. Jeg visste ikke at du hadde softismaskin. Nei, men... Eller la meg si det på nytt. Jeg visste ikke at du en softismaskin. Kom igjen, så går vi ut og setter oss og slapper av. Ja da! Så du den? Hallo! Ja, hei, Ellen! Hallo! Ja, du selverklært julebrusekspert. 100% garantert. Da har vi alt vi trenger for å lage hjemmelaget deilig is.
Det der tror jeg ikke jeg skal gjøre en gang til, for å si det sånn. Men det var rimelig heftig. Og husk det da, folkens. Naturfag rocker. Og det her rocker jeg ekstra mye.